Velkommen! Vi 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 fortsetter med sannsynlighetsregning. Det skal skal se se på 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 nå er er begrepet hendelse, og vi skal også addisjonssetningen. I modellen på skjermen så ser ser en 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 sannsynlighetsmodell for for terning. terning at vi har skrevet opp sannsynligheten for hvert enkelt utfall som en terning kan få. Her er hele utfallsrommet Dekket. Vi husker også at vi kan skrive da sannsynligheten for utfallet terningkast én. Det er da en sjettedel. Tilsvarende for terningkast sannsynligheten for utfallet terningkast to. Det er også en sjettedel. Og så Helt opp til og med sannsynligheten for utfall terningkast seks. Det er også en sjettedel. Det er jo sånn at det er ikke alltid vi ønsker å bare vite sannsynligheten til ett enkelt utfall. Kanskje ønsker vi å finne ut hva sannsynligheten for å få partall. Altså et like antall øyne når vi kaster terning. Eller et oddetall et ulikt antall øyne. Og det er fullt mulig å få til. Og for å få til det, så lager vi oss noe som kalles for en, en hendelse. Og la oss nå si at A vi definerer, vi bare bestemmer oss for at bokstaven A symboliserer en hendelse. Og hendelsen A er sannsynligheten Sannsynligheten for å kaste partall. Sannsynligheten for partall. Og Et partall, det er jo da to, fire og seks. Og da kan vi skrive det på den måten her. Sannsynligheten for hendelsen A er lik. Og da kan vi da skrive da sannsynligheten for det. Og det. Å sette sammen enkeltutfall, sannsynligheten for enkeltutfall, det gjør vi rett og slett ved å legge dem sammen. Og hva er det som er partall på terningkast? Jo, det er to Og så må vi legge til to. Sannsynligheten for utfallet av terningkast fire. Og så legger vi til sannsynligheten for å få det siste partallet, nemlig terningkast seks. Så det vi har gjort da, er å så definere oss en hendelse av. Og så regner vi ut sannsynligheten for hendelsen A. og Det gjør vi ved å legge sammen sannsynlighetene for de enkelte utfallet som gjør at vi oppfyller hendelsen A. Så her er alle partallene. Og Denne måten å legge sammen sannsynligheter på, det kalles for addisjonssetningen. Addisjonssetningen. Og addisjonssetningen, den skal vi bruke når vi kan bruke ordet 'eller'. Hva er sannsynligheten for å få terningkast to eller terningkast fire eller Terningkast 6. Da bruker vi addisjonssetningen. Så da vet vi og greier nå å definere en hendelse, og vi greier nå å bruke addisjonssetningen på dette.